Drømmer du om at hjemmet ditt reflekterer og viser frem din personlige stil? Nå skal jeg gi deg noen gode ideer på hvordan du kan komme i gang. Det første du bør gjøre er å dele inn tingene du eier i to kategorier. Det du vil vise frem og det du vil skjule bort. Tingene du vil skjule kan stues unna i bokser, skap med dører eller skuffer, eller til og med i egne oppbevaringsrom som i boden, men gjerne i nærheten av aktiviteten de brukes til hvis du plutselig skulle trenge tingene igjen. Tingene du vil vise frem derimot er ting du ønsker å gjenkjenne deg med. Ofte er dette ting som er knyttet til minner eller som forteller noe om hvem du er, og som gjør deg glad bare du ser på dem. Så, hvor finner vi plass til å vise dem frem? Vel, det finnes ulike måter. Bruk områder du har fra før, eller lag nye der du kan vise dem frem. Det kan jo for eksempel være hyller på veggen, på toppen av andre møbler som kommoder og skap og i skap uten dører, eller med glassdører. For det fine med glassdører, det er jo at du fortsatt kan se gjennom dem. Og det kommer også andre goder med å velge det. Du holder blant annet støvet borte, og med riktig belysning så får du virkelig satt tingene dine mer i fokus, og lar dem få skinne. For å skape sammenheng og hvilke ting som bør stå sammen, kan du gruppere dem på farge, materialer, tema eller stil, eller plassere store deler på ett sted. Som en bildegallerivegg i stedet for å ha ett bilde her og der. Et annet eksempel er hvis du vil vise en samling sammen i et glasskabinett. Da får du en enhetlig visning. Føler du allikevel at du ikke har helt plass, da må du rett og slett prioritere hva du vil vise frem. Men et tips det er å lage et slags roteringssystem. Da får du vise frem flere ting i løpet av året, og du skaper automatisk et helt nytt og friskt uttrykk hjemme.